Hallo alle sammen, og velkommen til en ny video. Jeg har fått veldig mange spørsmål om hvordan jeg klarer å være så kul. Så i dag tenkte jeg å lære dere det. Hvordan dere kan være nesten like kul som meg. Ja, så jeg har noen punkter som du er nødt til å gjøre hvis du vil være kul. Så ja, la oss bare starte. Ok, så først må du finne deg en måte du kan få oppmerksomhet på. Folk må jo vite at du er kul. Hva er vitsen med å være kul hvis ikke folk vet det, liksom? Jeg vet ikke, start med YouTube, blogg, eller du kan gjøre som meg. Lag danseshow for vennene dine. Og vennene dine kommer til å synes at du er så kul at de kommer til å si det til andre, og til slutt så blir du så populær, og du har danseshow for alle sammen. There we go. Dette er kjempeviktig. Dab hele tiden. Og da mener jeg hele tiden. Dab når du spiser. Dab når du ser på TV. Dab når du blir redd. Dab når du snakker med noen. Ja, men hva har du gjort på i dag da? Ja, i dag så har jeg vært liksom på YouTube, og så jeg liksom en veldig fin dame. Og dab når du ser en klovn. Finn deg en squad. For du vil ikke være den personen som bare går rundt på skolegården helt alene og aner ikke hvor han gjør seg å gjøre av seg. Finn deg i hvert fall en eller flere. Og dere skal være kule sammen, you know? Ja, du vet det. Ja, bare finn deg en squad, så skjønner du hva jeg mener. Dette er viktige greier. Gå med store klær. Svart helst. Hettegenser, da er det kul. Ser du at jeg blir kul med en gang? Det ser jeg også. Og hvis du vil være ekstra kul, så må det stå Justin Bieber på hettegenseren. Eller den store genseren din. For da blir du lik. Dette er et kult steg. Hvis du vil bli... Gjør dette. Ser du det? Ser du det? Nå ble jeg skikkelig kul, sant? Denne tingen er veldig viktig. Høres ut som mormor. Ha ironi og sarkasme. Du må snakke sarkasme og ironi flytende. Fordi du må jo være morsom også, sant? Og det er veldig morsomt med sarkasme. Dette punktet er veldig viktig, dette også. Bånd hele tiden. Bånd i hver eneste setning. Nei, f***. F***, jeg er stygg. Det var alt jeg hadde for i dag. Gjerne gi denne videoen en thumbs up. Og jeg håper at dere skjønner at denne videoen var litt tullete. Men ja. Ja. Jeg håper det. Så ikke ta det sånn. Veldig nær, og ikke tro at dere blir kul hvis dere bare gjør litt av tingene. Du er kul uansett, du trenger ikke hverandre en dritt. Ja, så ja, jeg håper dere likte denne videoen. Gjerne gi den et thumbs up hvis du gjorde, og husk å subscribe hvis du ikke allerede har gjort det. Og gjerne sjekke ut de to siste videoene jeg har laget. Det blir bra. Takk skal du ha. Ja, vi snakkes. Ha det bra.